Øving 2, oppgave 2, som dreier seg om den spesielle og den generelle addisjonssetningen. Om de tre begivenhetene A, B og C vet vi følgende. Vi kjenner P av A, P av B not, P av C, og sannsynligheten mellom A og B, og sannsynligheten mellom A og C. Så før vi starter å gjøre oppgaven, la oss bare skrive ned det som vi virkelig har bruk for i oppgaven, som er P av A lik 0,15, P av B not, som er 0,25, og P av C, som er 0,23. Vi kjenner også sannsynligheten mellom A og B, som er lik 0,1125. Vi kjenner også sannsynligheten mellom A og C, som er lik 0,0345. Og med disse opplysningene så skal vi finne P av B. Vi skal altså finne P av B når vi kjenner P av B not, og da kan vi bruke komplementsetningen, som sier at det her er lik 1 minus P av B not, altså som er 1 minus 0,25, som er lik 0,75. To strek bak og to strek foran, og i denne overgangen her, så bruker vi altså komplementsetningen. Det kan vi skrive opp for vår egen del. Så oppgave B. Vi skal finne eller-sannsynligheten mellom A og B. Altså, vi skal finne P av A eller B. Og den sannsynligheten der, den skal vi finne når det er dette vi vet, og det er dette som er oppgitt i oppgaven. Så vi skal finne en eller-sannsynlighet når vi vet en og-sannsynlighet. Og det her er eller. Og den forelesningen vi hadde 12. februar, så skrev vi opp en tabell. Og den tabellen vi skrev opp på tavla, den så noenlunde sånn ut. Og det her er en oversikt over formlene i kapittel 2, 3 og 4. Og vi ser her at det er en sammenheng, at det er en formel som gir sammenhengen mellom og eller. Og det er den generelle addisjonssetningen. Så den generelle addisjonssetningen, den ser at eller-sannsynligheten og sannsynligheten er koblet på denne måten. Så la oss da bruke den generelle addisjonssetningen, som sier at det her er lik P av A pluss P av B minus P av A og B. Og den her da, den var jo oppgitt i oppgaven til 0,15. Denne regnet vi i oppgave A og fikk 0,75. Og denne sannsynligheten var oppgitt i oppgaven til 0,1125. Og da er det bare å sette inn tallet. 0,15 pluss 0,75 minus 0,1125. Og det her kan vi sette inn i en kalkis. Og får svaret 0,7875. To strek bak og to strek foran. Ark nummer 2 og siste oppgave C.
Er begivenhetene A og C uavhengige? Og for å svare på det spørsmålet, så kan vi igjen gå tilbake til den tabellen som vi sammen laget på tavla 12. februar. Den finner dere som sagt på YouTube og på himoldex.no. Og der ser vi at det var faktisk en setning som vi brukte for uavhengighetstest, nemlig den spesielle multiplikasjonssetningen. Og den spesielle multiplikasjonssetningen, den gjelder under forutsetning av at A og B er uavhengige. Så med andre ord, er denne setningen oppfylt, så har vi uavhengighet. La oss gjøre den testen, og her ser vi at det er A og C vi skal teste på, men vi lar oss ikke vippe av pinnen av det, for det kunne like så godt ha stått C her. Det er bare et navn, og navnet sammen ringer. Og da tar vi venstre sida. Vi kan skrive her, bruker den spesielle multiplikasjonssetning. Så la oss da prøve med venstre sida på den spesielle multiplikasjonssetningen, som sier at det er samme som og-sannsynligheten P av A og C. Og den var faktisk oppgitt til det her, som er 0,0345. En strek foran og en strek bak, sier det her i mellomregning. Så tar vi høyre siden av den der og tester. Da skal vi se på produktet mellom dem. Altså P av A ganger P av C. Og det er lik. P av A, det er jo 0,15. 0,15 ganger P av C. Og den var 0,23. 0,23. Og så setter vi det her inn i en kalkis. Og da får vi 0,0345. Så med andre ord, venstre side er lik høyre side, så det betyr konklusjon at P av A ganger P av C, det er faktisk lik P av A og sannsynligheten for og-sannsynligheten. Og det betyr at A og C er uavhengige. Da er vi ferdige med oppgave 2.